plass, liksom. Jeg kan ikke det her, altså, men... Jo, da. Da begynner vi bare med rolig. Begynner med litt rolig her, da. Det var
Da har vi ikke øvd inn til låter. Jeg med meg kveld igjen. Ja. Det var kveldfestivalen, er ikke over. Jeg er ikke tom for låter, men ikke tom for kveld. Ja, jeg tenker på. Jeg tenker det. Fri! Onsdag natt en gang til. Ja, alle ti en gang til. Skal vi ta onsdag natt en gang til? Ja, vi tar det.